Nå gjeng jeg her i kjempefine Verdalsøra, og jeg skal dele ut månedsgevinsten. Men først skal vi treffe en gjeng med glade postnummervinnere. High five! Vi må ha en liten sånn. God dag, god dag og velkommen. Jeg tenker at vi bare hiver oss rundt og skal se hva som skjuler seg inni konvoluttene. En, to, tre! Det var så stort ut med det. Var ikke det gøy, da? Se, stolt! Sånn er kjekken! Men vi er jo ikke ferdig ennå, for vi har våre postkodevinnere. Altså våre hovedvinnere denne måneden. Og de har jeg vært og besøkt. Se nå. Hei, Stig Rune! Hei! Så koselig å se deg! Herlig fred og fint du ikke er der. Hvor lenge har du ikke bodd her? Snart 9 år, ja. Snart 9 år. Og bare tenk, hvilke tanker har du ikke om at nå skal du ikke få en gullkonvolutt av meg? Det er jo artig uansett hva sum det er, men selvfølgelig er det en større sum, så hjelper det veldig. Mm. For det er bare han som jobber. Ja. På grunn av at jeg har en bråkete kropp, skal jeg si. Ja, visst. Ja, da er jo alt kjærkomment. Mm. Ja. Har du ikke noe drømme? Hva drømmer du ikke om? Nei, det har nå vært fint med en tur, og kanskje fått ned litt gjeld. Mm. Ja, og så har hun snakket om noen nye spisemøbler, eller spisestoler, for litt annet. Ja. Jeg tenker at vi bare hiver oss rundt, og så skal vi se hva som skjuler seg inn i denne her gullkonvolutten. Jeg vet at du har vært veldig nervøs, Stig Rune. Ja, spennende. Mm. Jeg tykker du skal gi blomstene til fruen, og så skal du få lov å konse deg om denne. Er du klar? Ja, jeg er klar. Vær så god, min venn. Å, herregud! Det er litt som jeg sier. 1 000 000 kroner. Å, herregud, det er helt skjelvet. Du, nå må jeg hente deg. Når du begynner å grine, så begynner jeg å grine. Men fortell, hva tenker du nå? Eller hva føler du nå? Nei, herregud, det er herlig å hjelpe oss. Veldig mye. Dette var så gøy. Det er nå vi tør en gruppe. Neste måned skal vi dele ut hele 10 millioner kroner til et heldig postnummer i Norge. Og så må du huske det, at hvis naboen din vinner, så vinner du også. Men da må du ha kjøpt lodd. Vi snakker!